God dag, Kasper. Der var vi. Da var vi på plass igjen. Yes. Yes. Hva som skjer i morgen? Det er kamp. Ja. Det er kamp. Gleder meg som en unge. Men yes. Ok, nå får vi ikke mer gå inn da, men... Nei, jeg har faktisk litt andre planer i morgen. Ja, du skal starte deg opp. Ja, jeg skal dresse meg opp og må jo feire når noen gifter seg. Det er viktig. Ja, jeg synes det. Og når det er kamp om billetterne som det er, så må vi bare gjøre det. Da tar vi heller og går på neste kamp. Ja. Ikke noe problem. Der er jo en kamp i hvert årsdagen. Alt i år. Men vi er jo startet. Vi er jo kommet i gang. Ja, sesongen er i gang, og yes. Hipp hurra for det. Men det var jo ikke bare hipp hurra. Nei, altså den første kampen mot Storhammer, den gikk sin gang. Ja, hva skal vi si? Jeg synes det var en god, det viste i hvert fall signaliserte dette bare gjelder kuddeligen. Ja. Jeg synes det var en tett og god kamp, selv om ikke Oilers hadde helt dagen. Men jeg synes mye av det ble avgjort på personlig feil. Ja. Ble straffet for personlig feil. Ja. Vi gjorde en del personlig feil som rett og slett ikke var helt 100, ja. For å si det sånn. Den kan vi stå ja. Sammen om. Også, Storhammer har jo da et lag som er bra, det har vi jo visst lenge, ja. Men de har jo da en kaptein som viser seg fra en litt annen side i år, synes jeg. Ja, vi snakket jo litt om han i fjor også, eller ja. Litt heftig om han i fjor, og da var det liksom at nå måtte han gi seg og slutte å starte ja. Godhet med skitten og triks, men Patrick var jævlig god. Det var en veldig, veldig jævlig godt hjemme prisen, og ikke at jeg skal snakke bra. I den forstanden, vi må jo være ærlige. Ja. Så sånn er det bare. Patrick spilte en kjempekamp. Han er ikke superstjerne av den grunn. Men, nei, men jævla god. Vi kan se på det målet som han har. Ja. Altså, ja. Han sikter på hjelmen til Holm. Ja, det var bevisst. Han treffer, og det går via hjelmen og inn. Ja, og det viser jo hvor... Det er litt klasse. Selvfølgelig er det det. Og at mannen er en god spiller, det har vi visst. Ja. Men jeg synes faktisk det han viste i den kampen, det viser litt av det som faktisk bor i. Ja, og takk noen høyere makter på det. Ja. For jeg sånn som han holdt på i fjor, synes jeg var bare tull. Ja, men at vi har en så profilert hockeyspiller, ja. Som står frem og viser seg fra et bedre sida, ja, og er med og viser og hever ligaen. Ja. Absolutt. Nå venter vi jo på Martin som skal komme skikkelig til gang i Lillehammer. Ja, han har jo ikke akkurat vist det helt store i de kampene som har vært, nei. Men la få lov å få litt grann tid. Ja, jeg synes jeg sier, når det gjelder ligaen generelt, så har jeg alltid sagt, gi det noen fem kamper, la ting begynne å sette ja. Seg litt i alle klubber, ja. Så vil du se mye mer resultater. Nå er det jo mye ommann i dom i hutt og PV'er med... Ja. Ja, nei, det har vært mye rart i første kampene, det kan vi være inn på. Ja. Men uansett, dritkult å ha hockeyen i gang. Ja, jeg kjenner det nå at han er i gang. Jeg føler ja. Kroppen er stabil igjen, ja. Og hockeyligaen er i gang, og det er ingenting som er bedre. Nei, det er den kjekkeste idretten vi har. Og vi følger jo alt. Ja. Det er jo altså, sånn som går, og du sitter og ser deg inne, og så har du alt det andre på hockey live. Må få det med oss. Ja, jeg må ha med meg alt, jeg. Så det er bare sånn det. Så, men hvis vi skal gå inn på litt sånne merkelige ting da. Da skal vi ta opp en viss episode i en Asker-Vålerenga-kamp. Ja, hvis det er den du tenker på med det berømte målet, så bare plutselig... Ja, vi tar i slutten av andre perioden der når Karl Eklund finner ut at til helvete hiver målet begge imellom. Ja. Nei, det... Altså, ha det bra, sier jeg. Altså, ja, frarøfte, eller dommeren frarøfte vel friskheten. Hele situasjonen er totalt absurd. Ja. Altså, kjemperedning av Søberg. Jeg faller det. Men når returen går ut og det er et totalt åpent mål, og så går du hen og så velter du ditt eget mål for å stoppe scoring. Ja. Altså, det er en bevisst handling. Ja. Det er så usportlig som det kan bli. Ja. Og pøkken er på vei i mål. Men han går jo ikke inn på grunn av målet ble veltet. Nei, målet ble veltet. Greit, han får en 2 minutter, og så får han 2 10-minutter, og så blir det matchstraff, og så får han ut. Men du frarøver jo Asker målet. Ja, og det hadde jo gitt et helt annet... Ja, så 2-2 hadde vært et helt annet kampbilde. Ja. Så nei, hele kampen ble ødelagt av en idiot som finner ut at jeg velter målet. Ja. Nei, det er helt... Men jeg synes jo litt synd på Søberg som lå og plasket under målstangen der. Ja. Det, altså,
Han har sikkert hatt noe over seg før også, men ikke akkurat på den måten. Nei. Når jeg sier sånn. Tok seg ikke ut for å si det sånn, men... Det sånn? Jeg håper jo aldri vi ser sånn igjen. Nei, det håper ikke jeg heller, men det lover jo ikke godt. Nei. Altså, hvis vi skal ha dommer som tar sånne avgjørsler gjennom å ha sånne 20 triks, så er jeg så soleklare. Hvis det skal få lov å gå, det er greit nok man blir straffet. Det er helt i orden for meg. Ja. Men når du blir frarøvd et mål på den måten, altså det hadde jo... Altså, ja, det kunne være snudd kampen. Ja, det kunne det. Ja. Og det var vel på tampen av annen periode også, hvis ikke... Ja, ja, det er jo 43 sekunder før slutt. Ja. Og sant, gå med 2-2 inn til 3. periode, det er noe helt annet enn å ligge under 2-1. Altså, det er ikke mye om å gjøre. Ikke bare det, men det å få et mål helt på tampen av perioden, ja. Det er jo det som tenner gnissen. Ja, det. Det er jo det som virkelig girer spillerne. Så den må jeg si var litt... Ja. Og hvis det er sånn det skal bli i år også, at vi har masse rar dømming, og når vi snakker om det... Nei, altså det har ikke vært mye rar dømming sånn sett, men det som jeg synes med hele den situasjonen da, det er så borti natten, det er så feil, og jeg håper jo for alt i verden at jeg får et lite etterspiller den... Om spilleren får noen kamper, eller jeg vet da søren hvordan du skal gjøre det, men... Du kan ikke, altså du må nødt til å slå ned på det, for hvis du ikke slår ned på det, så vil dette bare fortsette, sant? Selvfølgelig, hvis han ser at ok, jeg får en 2 minutter og så vinner vi kampen, ja. Så gjør jeg det igjen da. Ja, gjør det. Nei, her må vi statuere et eksempel og bare få det vekk. Ja, men heldigvis ikke det er vår jobb. Nei. Og takk. Det er jeg ikke så glad for. Hadde det vært med, så hadde jeg faen ikke kommet på isen igjen. Nei. Nei, det er sånn. Men tilbake igjen til serieåpningen vår da. Ja. Må jo snakke litt ned rundt den. Ja, selvfølgelig må man det. Det var jo lyspunkter. Og absolutt. Jeg ja, så jækla mye bra, så jeg er ikke urolig en plass. Nei. Og for all del, med litt flakser, kunne vi... Hadde ja, resultatet var helt annerledes, så jeg sier det at vi skal ikke grape oss ned for at vi taper bort mot Storhammer i sesongåpningen. Må tenke på at Storhammer er jo tenkt på et av de lagene som skal være i topp 3. Ja. Nei, å tape mot et av de topplagene, det kan skje. Og vi skal ikke gå hen og forvente at Oilers skal vinne absolutt alle kamper denne sesongen her. Nei. Og i tillegg, så vi har jo ikke fått satt lag igjen, og vi har jo ikke fått inn alle spillerne enda. I morgen så skal vi jo Rumble spille. Ja, da er jo en til. Ja, det skal bli spennende å se. Og så har vi jo Kjell Costello da, som vi venter på. Ja, han er vel ikke helt fått arbeidslats. Jeg tror ikke det er klart, så han er vel ikke kommet til landet enda. Håper han kommer snart. Ja. Og det er fint land å være i. Ja, yes. Så har vi en annen spennende sak da. Det ligger jo noe i luften at vi kan få en T-spiller hjem til Norge. Hva tenker du på? Johannesen. Og ligger det jo ikke kraft, eller? Ja, for... Altså, ene spilleren etter den andre blir jo sendt hjemme fra Tyskland, for de får jo ikke starte med den der for i... rundt juletida. Så vilt. Ja, det er mye til. Det har vært kult. Det er også jævlig kult å få tjentjort tilbake i noen kamper. Altså, om så bare en liten periode. Absolutt. For der snakker du klassespiller. Ja. Åh, ja. Oh, yes. Det er høyt nivå backspill, det. Ja. Men, nivå backspill. Jette Meier. Den unge gutten der. Jeg er så imponert at jeg vet faen ikke hva du skal gjøre med. Nei, han spiller jo en voksen mann. Jeg gjør det. Det er ikke tulling. Og, nei, sånn som mot Storhammer også, det er det. Vi har jo lagt merke den litt før også. Oh, yes. Men, han viste seg som en skikkelig voksen mann. Ja, ja, ja. Og, det er noe vi trenger. Og der viser de igjen at de yngre tar steg etter steg. De tar definitivt steg, og det å ha en bekk som er så skuddvillig som han er. Ja. Det er, altså, få trafikk fra mål, få skudd på mål, få skuddene fra blå. Det er jo så mye for målene. Ja, ja, ja. Jeg er imponert av den gutten der. Ja, det er en lovende karriere der å gå i hvert fall, det er sikkert. Og han har jo vist allerede nå at han er klar for det som skjer. Når du klarer å hamstre opp med Storhammer og spille mot... Ja, vet du hva, jeg bare... Bøy meg i støvet. Ja, det gjør jeg også. Kongespill. Ja, takk for det, Jeppe. Eller resten av laget også, for ja, ja. Det er mye godt å se der. Ja. Jeg så på Joey Martin også, altså. Det er jo en klassespiller. Du ser han har så utrolig mye å komme med. Ja. Så,
Men det er igjen hans første kamp i denne ligaen. Akkurat. Gi han litt grann tid. Og det, det tenker jeg med importer som kommer inn. Gi de bittelitt tid. Ja. Det er noe med å sette seg inn i spillestil, sette seg inn i ligaen, hvordan dømmes det, hvordan, altså, de kommer fra helt andre liga. Ja, og da må du, det er en tilvelgingssag, og ja. Da må du nødt til å gi deg et par kamper. Det... Og sånn som så, nå har du blitt hentet inn med spillere, og du har hatt en grunnstamme som har trent sammen i år, og så plutselig kommer en ny inn, de må jo få vennene sine til spillergruppe og alt som er. Ja, ja. Så dette er ikke noe hyl om. Nei. Det kommer til å være kanonbra i år også, men ligaen generelt kommer til å være konge. Ja. Så liksom, jeg er ikke rolig for Nei. Noen ting, og det Oilers holder på med nå, og det laget de bygger opp, det det råeste laget noen kommer til å si. Ja, vet du hva, jeg tror det kommer til å bli helt normalt. Så jeg er nærmere rolig. Sånn sett så skal vi egentlig være litt glad for at COL er utsatt i november. Selvfølgelig med det. Det hadde blitt veldig feil hvis vi skulle spille COL nå. Ja. Det hadde blitt for tett, for tidlig. Ja, for tett og for tidlig, det er jo en ting. Altså, de andre ligene ligger jo sikkert på samme. Ja. Sant? Svenskene også trenger jo å komme i gang. Og det samme gjelder jo for alle andre ligene. Ja, alle ligene. Men, nei, vet du hva, jeg gleder meg vilt til å få sitt kampen som skal gå i morgen. Ja. Og jeg gleder meg enda mer til kampen som skal gå på torsdag. Ja. Når vi skal da... Da blir det bare ta det. Lillehammer. Ja, jeg elsker oppgjør mot Lillehammer, og jeg ser frem til den med fallet. Jeg ser frem til det som skal skje i morgen også. Ja. Selv om vi ikke får være på den måten som vi ble i da, men... Du får jo lag uansett. Samme faderen om du må sitte med sumo eller whatever, så du fyller med. Nei, jeg kommer sitte forbi hallen med paten på. Bare for å være i nærheten av hallen, for å si det sånn. Ja, jeg må... Jeg klarer ikke å lov, altså. Det er bare sånn det. Men det er jo stjerne som kommer. Ja. Nå hadde vel de en seier i går. Ja. Så de omviser jo, og det var jo mot Sparta, og Sparta har jo en tipp litt sånn oppi der. Ja, men jeg tror stjernen faktisk kan overraske veldig. Det sa jeg vel egentlig i fjor også, men jeg synes det stjernen har på gang, det lover bra. Ja. Og det gjørs mye riktig i den klubben for tiden. Nei, for jeg tror det kommer til å bli en virkelig tett, jevn, tøff batalje. Ja. Men der Oilers skal vise seg akkurat det lille sterke, altså litt sterkere, og kunne dra den der fint i land. Ja. Så, nei, satser på hjemmeside. Vi satser på det. Ja, det kan ikke gjøre. Du satser, jeg er sikker. Ah. Ja, men jeg er det, faktisk, fordi at når du har, du er litt ekstra tent og liksom tar ved borten mot Storhammer, og da vil du rette fort opp i det. Ja, og så er det liksom den der. Taper du en til nå, sant? Så er du plutselig 6 poeng bak, sant? Ja. Altså ikke at det er mye, men du hamner bakpå da. Det er 6 poeng. Skal du henge fulle, så må du gi gass nå, og jeg tror Oilers er ekstra tente på det sesongåpningen hjemme på hjemmeis. Ja. De hadde et tap. Det er egentlig en kamp jeg synes var egentlig veldig jevn og... Det var en jevn og tøff kamp. Så det er liksom, det er satt en standard for hva sesongen vil bringe, og nå har vi fått, nå har spillerne fått trent mer sammen. Så jeg er sikker på at vi får en kjempegod kamp i morgen. Ja, jeg tror laget vil få et løft. Det tror jeg. Ja, det tror jeg jo. Men de kommer til å stå frem igjen i går. Oh, yes. Så de som kommer til å være i helgen i morgen, de kommer til å få en kjempekjekke dag. Nei, vet du hva? Jeg besynner dere. Jeg skulle gjerne vært der. Ja, det skulle jeg også. Ja. Ja, sant? Det er gjerne kjekke. Jeg bare ble så heldig og ble trukket ut til billettet. Så jeg var jo klar. Jeg skulle få med meg sesongåpningen hjemme, jeg. Trodde du? Trodde jeg. Helt til skrevet på lektene jeg så at jeg så Lillehammer. Men for alt det, for meg er det jo skulle velt mellom stjerne og Lillehammer-kamp. Så hadde jeg jo gått på Lillehammer, så var jeg ikke til det. Så, sånn sett så ble det vinn-vinn. Men jeg hadde... Men det er ikke akkurat bare kampen jeg er ute etter. Jeg savner folk på dere. Jeg savner dere, alle. Ja, savner hallen. Altså, det å komme inn og møte familien. Ja. Jeg samler familien veldig, så å stå på hjørnet bak der, og der, og der, og der, og der. Ja. Og så er det sånn, jeg samler dere alle, rett og slett, og... Ja, den dagen vi endelig kan åpne opp alt og si at nå skal vi bare gå inn. Nå skal vi bare samles. Det er en magisk dag. Jeg ser frem til den dagen, jeg drømmer om den dagen, jeg sitter og ser på bilder om den dagen. Ja, ja. Det er så enkelt er det. Jeg gleder meg til å komme på kamp igjen, men... Begynner å bli litt fjerne minner, men nei, må få det på plass igjen. Ja.
absolutt. Yes. Det, og det kommer. Oh yes. Tror meg. Så jeg ikke rolig å være den grunn. Men, kan vi ikke møte snart igjen? Jo, helt alvorlig. Vi må samle folket. Ja, vi må det. Og derfor sier jeg også til folk at de ikke sitter alene til en kamp. Nei, samle dere. Treff hverandre. Ja. Enten det på en pub, eller om det hjemme hos folk. Det spiller ingen rolle. Ikke sitte alene i hver sin stue. Nei, det er jeg helt enig. Kommer dere ut? Ja, det må vi gjøre med. Jeg har lyst til det. Kommer vi ut til folket, tar med kamera, og så lager vi en liten show-aften sammen. Ja. Så hvis dere er noen av dere som har lyst til det, så bare gi en lyd. Gi en lyd, så kan vi ta med og skramme og lage litt show og... Ja. Ja. Det er viktig det. Oh, yes. Sammen er vi sterke, vet du. Det er sånn det er. Ja, sånn er det. Og det har jo Oilers Penta gått inn i blodet vårt. Ja, det ligger der, det. Ja, det er helt der det sirkulerer, det går over alt det, så... Det er viktig. Nei. Men, tenk litt på Rumble nå, jeg. Ja, det skal bli gjerne. Jeg er litt spent på å se her, altså. For det, vi har alltid hatt en kvalitetsspekk fra over der. Ja. Ja. Og nå skal vi løse hva det er. Nå har vi Nolan sagt Jack i fjor, og det klarer faen ikke å overgå. Det nekter jeg å tro. Den som klarer å overgå han som bekk, det er på en sesong. Nei. Det er nok mange bekker som sikkert er bedre enn sagt Jack, men ikke her. Nei. Det er ferdig diskutert. Hvis du er bedre enn sagt Jack, så spiller du ikke i norsk liga. Nei. Sagt Jack var jo for god for norsk liga. Oh, yes. Det. Det er jo ingen grunn for at han er... Men hvis du ser på de bekkene som alltid hatt den, først så kom jo Bina, sant? Ja. Sant? Og så kom jo Davis, det var mye kjekke... Altid våre gode bekker. Kult også, sant? Ja. Og så kom sagt Jack. Ja. Liksom, der er noe hele veien der, så nå er jeg veldig spent på Rumble. Ja. Og nå har du hatt så jævlig kult navn nå. Ja, det er altså... Ja, sant? Det ligger så jævlig Rumble. Du fyrer opp litt bare med navnet, liksom. Oh, yes. Så jeg er veldig spent på hans spillene, men som sagt, jeg gleder meg til å se Ola Spice igjen i morgen. For det, jeg er sikker på om jeg får se en helt annen hockey. Oh, yes. Men, nå satt jeg og så på Flane-kampen når det var serieåpningen. Ja. Og det som jeg synes... Når jeg ser på Storhammer og Oilers-kampen, jeg synes at tempoet i den kampen var mye høyere enn i de andre kampene jeg så på. Helt enig med deg. Det virket som ting var mye mer klakk-klakk og... Ja. De to lagene der, de... De viser, men også... Jeg synes også Vålerengen virker sterke i år. Selv om de hadde litt flaks i går, dommer frisk, med en dårlig avgjørelse av dommeren. Men du ser jo at det er... De lagene som har tippet der oppe, eneste overrasker meg litt denne runden, for å si det sånn, det er tapet Lillehammer hadde hjemme mot Storhammer. Ja, det er... 0-5. Ja. Jeg hadde ventet noe helt annet ut av den kampen. Jeg hadde ventet mye tøffere kamp. Ja, det hadde jeg også, i og med at det er Mjøsa derby. Men, ja. Shit happens. Alle kamper lever sitt liv, og du vet aldri hva du får. Nei. Nei, men ja, jeg har blitt bittelig skuffet av Lillehammer, det har jeg. Jeg hadde forventet at de skulle være litt mer punch. Altså når de hentet en sånn utrolig keeper, så han var i Narvik i fjor. Ja. Ja, og så Martin som kom hjem igjen og nei. Men uansett, altså du snakker keeper. Keeperen er ikke bedre enn forsvarsspill. Nei. Altså du kan ha kongekeeper, men hvis du ikke har forsvarsengere sammen, så sliter jeg jo keeper. Ja. Så jeg tror nok, hvis Lillehammer bare får satt forsvarsspillet sitt litt bedre, så vil også partene skinne mye mer. Ja, det tror jeg. Og så er det, som sagt, det er et enda tidlig til sesong. Ting trenger å sette seg. Mer kamper, bedre hockey bedre. For 3-4-5 kamper under beltet, så tenker jeg at ting begynner virkelig å stabiliseres. Og så jæklig topp. Så dette er bare en begynnelse på, og vi har jo sitt der i fullt krutt. Ja. Og hvis vi skal gå inn på Mangos der og Grunner i går, så var det jo full tenning også. Der også var full tenning. Jeg ville faen slett dommer i den kampen, jeg tror. Det er sikkert. Jeg har ikke lyst til å være dommer i det hele tatt. Jeg hadde jo faen fått lønnsforhøyelse med å dømme en sånn kamp. Ja. Herregud, det var jo faen langt over 20 utvisninger. Ja. Nei, det var... Jeg kan også fortelle. Jeg kan også fortelle deg hvor mange du vet totalt. Enkelt og greit. Men at det er en god rekord, ja, helt sikkert. Det tviler jeg faen ikke på. Og der også har du jo standarden igjen. Og Grønner, det virker som et fattelag. De hadde jo sånn første runde nå. Ja. Bare tull og tøys. Men nå vet vi jo, altså, hvis vi ser på alle lagene som er, jeg tror ikke det er noen som tipper Grønner høyere enn nummer 10. Nei.
De er med på kjøt og flest. Ja, det blir litt sånn. Jeg tror de blir en kasteball i år og kommer til å slite maksimalt gjennom sesongen. Ja. Så får vi heller se på de som da er fra type 9 opp. Der tror jeg det kan, altså, jeg tror det blir tøff batalje på hvem som havner i topp 3-4. Og så har du kampen om 7., 8., 9. Den tror jeg blir beinhard. Ja. Nei, men jeg tror rett og slett ligaen blir nok så like som i fjor. Veldig jevnt opp i toppen. Ja. Du får en gruppe der, og så får du... Men i går var, eller i fjor var det jo veldig... Altså, du kunne jo fort... Det var jo jevnt mellom seks lag i stund først. Ja, altså, liksom, ja, det var. Og vi kom nok til å oppleve samme scenario i år, når alt begynner å sette seg og klubbene får full sving i sakene, og ligaen er i full telling igjen. Ja. Sånn, det er bare starten av sesongen, og det har gått over 40 kamper igjen. Oh yes. Så, ja, vi håper i hvert fall det. Ja, vi håper. Altså, det kan jo plutselig si buff. Ja. Da sier faen jeg opp buff, det skal jeg love deg. Nei, men altså, du har denne med plutselig ser der kanskje en smitte på et lag, og så ryker der noen omberamminger, og så, nei, vet jeg, Jeg vil ikke ha en innkortet sesong, jeg vil ha en full sesong. Ja. Yeah. Så vi får bare krysse fingrene der, og så får vi bare håpe det beste. Ja, hekken heller. Jeg vil heller at det skal være helt motsatt, at det er mer og mer for kommende igjen. Ja, ja, ja. Så jeg vil at dette drittet skal roe seg ned. Men ikke at vi kan styre det da. Nei. Så vi må jo ta den gleden som er, og bare avvente situasjonen, og håpe at vi får alle komme hjem til familien vår igjen. Jeg vet at det er snakk om noen vurderinger, som skal komme nå om ikke så veldig lenge, og vi skal åpne for kanskje inntil 600, og det... Ja! 600 blir jeg tro, og så er det sånn at det er... Absolutt, og det vil høres mer igjen, men jeg håper for all del dere som går og har blitt trukne ut, lager liv og rør og liv. Lag lyd, for spillerne trenger dere. Ja, absolutt. Ja. Det er noe de trenger som mest, og da må vi, i hvert fall de privilegierte for å komme, rett og slett, gi det de har for laget. Ja, vet du hva? For å bare renske opp og jegges. Oh yes. Kjøre på med plumbos og røyre rent. Ja, må ikke ha noe rusk i røyre. Nei, faen heller. Det er viktig. Nå må vi støtte dem mer enn noen gang. Ja, ja. Så, helt klart. De trenger det. Oh yes. Men ja, Lillehammer kommer jo tett på igjen. Så ja. Nå blir det stjernen, så kommer Lillehammer til to hjemmekamper bra. Ja. Ja. Men... Det er jo ikke enkle kamper, sånn sett. Nei. Men det er jo ikke enkle kamper i liga. Det blir det ikke jo. Så, nei, jeg tror vi får to hjemmeserier, det tror jeg. Men det blir tøffe tak. Det gjør det, absolutt. Men sånn som jeg sier, med det man sitter og sånn, du ser at dette vil bare bli bedre og bedre. Vi har fått en lovende start, selv om det ble tatt med Storhams, som jeg sa tidligere. Så du så hvor mye det er. Det er så mye i det laget. Og når det får full blomst, og det er ikke lenge til, det tror jeg vi allerede ser. Jeg tror vi sammen gjør det i morgen. Ja. Så det er liksom, og når troppen er helt komplett og alle er på plass, og må unngå skader, og Rocky kommer tilbake også etter hvert, sant? Men det er jo en stund til da, men... Ja, en måneds tid, sier jeg. Ja, så liksom, vi har et jæklig godt lag på papiret, som sier, og du ser jo hva de leverer ut på isen. Ja, altså, hvis vi ser på papiret, så skal vi jo vinne ligaen. Det er ikke tvil om. Men ingen vinner ligaen på papiret. Nei. Du må ut på å levere over 40 kamper. De må gjøre jobben. Ferdig med det. Så, nei, nå får vi bare glede oss over at Rabbel er klar. Glede oss over den kampen som kommer nå, og den kampen som kommer på torsdag. Og så får vi sitte oss og vente litt på Kjellkostello. Ja. Og det skal bli kjekt å få henne på plass. Det tror jeg skal bli. Ja, jeg er spent på det der, og du ser hva de som er ute på nå allerede har levert og vist i hvert fall at det er hva det står for. Så jeg er veldig spent på det som kommer, så for all del, folkens. Vi har en sinnssyke hockey-eventer når dette er skikkelig full rolle. Ja, nei, vi trenger ikke også å grine på nesen for det om vi tappte den kampen. Oh no! Det er fy. Det kommer så mye fremover. Det er for en fersking som sier sånn at nei, faen, nå de tapte. Ja, nå gidder jeg ikke. Nå gidder jeg ikke. Da var du fersking igjen. Da var du ikke supporter. Da var du fersking igjen, i hvert fall. Det mener jeg. Men det er ikke mer. Nei, har du vært med en stund? Oh, yes. Men, vi tenker på, tør du jo å tippe noe resultat? Resultatet, ja. Da er vi inne der nå. Skal vi se, mot stjernen. 4-1.
4-1 mot Stjernen? Ja. Ok, så gikk 5-2 etter bare for nøye. Nei, jeg tror Holm stenger rimelig godt hjem, men der kommer en liten. Ok, så hvis du har rett da, så tar jeg og deler ut en sånn. Vi fikk en puck signert av Sander Hurøy, det er en fantastisk sending. Yes. Så hvis Øyvind har rett i resultatet sitt, så skal vi låte ut det. Da gjør vi den, selvfølgelig. Ja, eller hvis du har rett, så får du den. Hvis du ikke har rett, så gir jeg en tegn der ute. Skal vi rett og slett sånn? Ja, det er jo ikke. Skal vi gjøre sånn? Ja, det synes jeg. Da håper jeg gjør det. Hvis du tipper rett, hvis han får rett på 4-1, så skal han få pucken. Hvis han har bommet, så går han ut en av dere. Mener jeg? Feil. Yes. Yes. Da har vi den. Da har vi den i boks. Lokkemiddel til deg. Og når vi snakker om boks, skal vi ta den bare sånn kjapt og gale. Åja, du var på den boksen, ja. For nå skal man ha en liten innsending på mandag. Ja, nå... Vi holder på med disse Nordkalk-boksene, og det er jo for oss å hjelpe Nærbø. Ja. Og Nærbø Farmers, hockeyen der ute. Ja, det er breddehockey, og det er parahockey, og det er for å lage et skikkelig tilbud, og så for å få sving på saken der ute. Ja. På mandag så sender vi en ny bestilling på bokser. Ja. Og det vil si at hvis du har lyst på en boks, så send meg en melding. Eventuelt gå inn på denne webshoppen som vi har delt, legg inn direkte bestilling der. Ja. Eller ta kontakt med Rune. Eller Øyvind. Ja, sant. Megler deg. Megler du. Så bestill deg en boks, bestill deg 2 bokser, bestill 10 bokser. Det er 70 kroner boksen nå, det er litt mer i boksene. Ja. Og det var 2 nye typer. Der var jo julekake med, og der var Jannes Jaffa-kake. Jaffa-kake. Men det er jo litt viktig da, for det er ikke bare Nærbø du går til. Nei. Du går opp til dere. Ja, selvfølgelig. Så liksom... En liten skjerv av dette går jo til Drøsen, som igjen går til innskaffing av billetter, innskaffing av premier, ja. Alt som vi skal dele ut. Ja. Det er greit å få finansiert litt, så vi får dyttet ut enda mer til dere der ute. Ja, men kan jo være så ærlig og bare være. Det er det jeg synes er. Ærlighet er viktigast. Ja. 70% går til Nærbø, 30% går til Oilers-Drøysen. Og 30% da, og Oilers-Drøysen består av dokken. Så ja. Så sånn er det. Yes. Og da har vi klart å dele med de. Vi klarer å ta oss av bredde idretten der ute. Ja. Selvfølgelig har vi hatt mer muligheter, og mer muligheter vil dukke opp. Ja, helt klart. Vi vil inkludere mer lokalt også, men på andre prosjekter. Ja. Og så er det jo viktig å få med at når dere kjøper sånne Nordkalk-bokser, enten det er via oss eller hvem som helst andre, Nordkalk deler jo en del av sitt overskudd til Barnekreftforeningen. Ja, så du støtter veldig mye med å gjøre det. Ja. Og for dere som er i Drøsen, så bør dere virkelig være stolte av å støtte dere. Jeg synes det. For vi støtter jo 3 forskjellige ledige former i det samme. Samtidig så går det mye ut. Og om Oilers, så er det dere støtter alt. Så, men for oss er det jeg mest reklemmelig for at de er med oss. Ja, ja, helt klart, helt klart. Så enkelt er det. Uten dere som er ingenting. Nei. Men... 3 for alle, alle for 3. Oh yes. En god idé. Igjen, sammen er vi sterke, så det er bare sånn det er. Ja. Så, yes. Og det er jo de der ute som gjør oss sterke. Ja, uten de så hadde jo ikke vi vært noe. Nei, ingenting. Nei. Så hadde vi bare råd de 2 herlige guttene med, eller så? Nei, bare tullig. Nei, skal vi ta oss og runde litt, og så... Vi får... Glede oss til morgen, jeg er jo pissetrengd også. Nei, vi får rulle inn litt grann her, og så glede oss til kamp i morgen. Så får vi hive oss rundt og lage en ny Drøs etter hvert. Ja. Vi har fått den kampen under. Ja, ja. Så... Jeg kommer til å være på. Ja, det er med å få muligheten å komme til å poppe opp og intervjuer vil jeg komme med mer spillere. Ja. Dere har mye godt i mente, som sagt, som jeg har sagt 1400 år ganger nå. Men det blir fullt klart. Men igjen, hvis det er noen der ute som finner ut at de skal samle en gjeng for seg kamp og har lyst å ha besøk av Drøsen. Vi kommer. Gi beskjed. Ja. Yes. Bombastic. Oh yes. Fantastic. Oh yes. Spimrende. Men da bare tar vi og putter hele greia. Da sier vi egentlig, ha en fantastisk helg, og ny kampen i morgen. Ja, kos dere masse, og lag et helvete liv dere senere i morgen. Ja. Rektig god helg, masse glad i dere alle. Ha det bra. Hei da.